Kaffe, Hummer, Kuttel, Jensen og nummer 87, Alex Kravitz. Dagens dommertrio har vi også hoveddommer i dag. Sainer Al-Aras fra Hercules Poppa. Han har med seg på linjene som assistentdommere Ole Jonny Gulleberg fra Skritt og Henrik Holm fra Gulleberg. Da ønsker vi alle aktørene en god sak. Det er jo ikke noe. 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 Det er jo ikke noe.